rimelig grunn til å være stolt av dere selv i dag. Da synes jeg det er på tide å se litt film, ja, dere. Ja. Å, Gud, parodiene de hadde jeg glemt. Vil dere se hverandre? Ja, jo. Egentlig ikke, kanskje, men... Ja, ja, skitt av! Den oppgaven her har vi jo kalt ta et kamera og la den andre. Så får vi jo se hvordan dere løser det, da. Hei alle sammen, jeg heter Julie Anker Hansen og jeg er den nye hotellsjefen. Og i dag så skal vi gå gjennom budsjettene. Og budsjettet i år har blitt kjempefint, for jeg har nemlig pynt litt på det. Ser du hvor fint det blir? Og etter at vi har stemt over budsjettet, så sender vi det rett til høstutstillingen. Ja, velkommen hjem til meg her på Ankersetret. Jeg er da altså Juni Anker Hansen. Og jeg vil i denne anledningen få lov til å dele noen linjer som jeg har skrevet ned. Jeg hører skritt i gangene. Hva er det som står på? Jeg hører stemmer le og undres hva som skjer her nå. Jeg søker finne samhold og vennlig diskusjon. Jeg vet hvor jeg har kommet. På kurs i motivasjon! Hei. Jeg heter Nadia. Og jeg er svensk. Nei, jo bare for moroskyld, Nadia. Du, det likner ikke ens. Ja, jeg fortan skulle kunne det, da. Det heter Virtual Window. Og det er en jättebra prosjekt. Det er en underbar prosjekt. Gud, så god du var. Det viktigste som har hendt i mitt liv, tycker jag. Faktiskt är det viktigaste som har hendt i hela världen. Ja. Det är ju bara humor. Men jag skulle ha behovat lite mer pengar för att fullfinansiera projektet. Inte mycket. Bara ungefär, låt oss säga... Ja. 300 miljoner. Åh, 300? Så, oj! Ja, men det var ju det. Vad säger jag, Tanja? Är ni klara? Eller hur? Du må si noe også. Hei, jeg heter Eva Rosenkranz. Og en gang så hadde jeg et rederi, men nå er det borte. Det er så mye vondt i verden, dere. Krig og fred og død og fred og... Her om dagen så mistet jeg spennen på den nye Gucci-vesken min. Men hver gang jeg... Det er jo bare humor. Så finner jeg på noe gøy, og da blir jeg glad igjen. Og hva kan vel være mer gøy enn en motivasjonskurs? Dette her er jo bare ondskapsfullt. Men Eva da, Eva, det er jo bare moro. Å, det er Jens August. Ja. Det var Jens August. Ja, men jeg bare tenker det er ikke noe hyggelig å se mer hvis folk blir så lei seg og sånn, er det det? Men,